sønnen din til Lina. Dop henne. Ja, vi må ha sånn sjekk, for ellers får du ikke jobbe. For det har vært noe mye greier med det. Nå må jeg ha tisser. Nå kommer du inn brev til Hege. Hege, ta med koppen da. Elina skal sjekke. Det er derfor vi har blått lys i gangen her. Det er ikke vi skal skyte heroin. Finner ikke blodårene. Helt umulig. Se det. Se Lennar har sagt at det ikke skal være så mye taler, men nå synes jeg det hadde vært så mye overfladiskheter at jeg har lyst til å si noe fra hjertet. Kjære Mona Lisa, gratulerer med 18-årsdagen. Jeg har lyst til å si noe i dag fordi du er min aller, aller, aller beste venninne, og fordi jeg er mor av det. Flott fest pappa og stemor har lagt. På Ullern vel? Fint skal det være, altså, kjæringa, og drøy til et cocktailglass. Kjære Mona Lisa, mange har lurt på hvorfor jeg døpte deg akkurat det. Mona Lisa. Mona Lisa Amundsen. Var det på grunn av piken på maleriet? Var det på grunn av det mystiske maleriet? Hva er det mystisk? Hva er det mystisk? Nei, det var ikke så mystisk, jenta mi. Du er oppkalt etter stedet du ble unnfanget. På handicap-don på Mona Lisa i grensen. Jo. Jo. Litt uforsiktig uka før, så hadde du et skorsmenn. Jo. Men det var jo før pappaen din ble lege. Og fant sin kjære Hilde. Hilde med rava rett i skoene! Vepsen! Som jo også er her i dag. Hei, Hilde. Pappaen din forlot oss jo, skal vi se. Jeg har forsøkt å regne på det. Pappa forlot oss. Jeg tror det var en halvtime siden etter fødselen. Jo. Jeg pleier å si at den slo morkaka med 3 minutter. Og siden den gang har mamma forsøkt å få en mannsperson inn i livet ditt. Hver eneste helg har mamma jobbet med den. Men det har flott å være så nær sin egen datter. Det har vært helt fantastisk. Vi har vært bare oss, og vi har vært veldig nære. Og det har vært mye vekking på natta og betroelser. Og han vil ikke ha meg. Jo da, jeg vil ikke leve mer. Jeg vil naken ut i regnet. Gi meg noe drikke. Kjør meg til Olafia-klinikken. Jeg har fått noe dritt, ikke sant? Og du har jo også hatt dine problemer med matten og lekser. Et lite øyeblikk her bare. En strømpebukse er så nysgjerrig! Eller som du ville sagt, Hilde, ræva mi er sulten! Hei, jeg heter for Marna Haugen, og jeg er kjæresten til Ørjan. Han skal snart opp på sykehus og klemme ut noen liten rakafant. Only the lonely. Hvordan er vannet? Dette er gøy. Dette er undervurdert. Det er det. Helium. Hei ho, hei ho. Oi, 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 oi. Oi, det var gøy. Men jeg kommer jo fra Bergen, men jeg... Min mor kommer egentlig fra Voss. Ja, det er veldig bra. Så jeg er halvt vossing. Min far sin slekt kommer fra en liten bygd i Sunnfjord som heter Naustdal. Ingen jublet der, nei. Det er ikke så mye positivt å si om Naustdal. Eneste positive genetiske egenskapen jeg har fra Naustdal er at jeg er veldig flink å banne. Veldig flink å banne. Og det er veldig viktig når du banner at du legger sjel i det. Altså, banneord i seg selv. Det har liksom ingen effekt. Faen i helvete. Du må liksom legge litt sjel i det. Faen i helvete. Min bestefar i Naustdal, han kunne banne. Når han bannet, så mente han det. Enhver muskel i kroppen var i bruk.
Det var liksom sånn... Faen i helvete! Fy faen i helvete! Brenning i garene! Fy faen! Fy faen, fyra! Og bannet så å si hele tiden. Altså, jeg kan huske en gang det var søndagsmiddag. Min bestemor kom med maten på bordet. Det var kjøttkaker og svinesteik. Så viste det seg at maten var for varm. Og min bestefar bare spruttet ut maten. Fy faen, denne maten er så helvetes varm. Han går pinelig ikke an å ete. Det brenner jo så inn i helvete. Jeg har faktisk ingen minner med min bestefar uten banning. Til og med de gode minnene var det en eller annen form for banning. Sånn som den gangen han hadde laget nytt fuglebrett og hengt opp utenfor kjøkkenvinduet. Så var det liksom sånn, Grim, nå må du komme og se. Nå har hengt opp dette nye fuglebrettet opp på vinduet der ute. Ser du da? Sitter fuglene og eter. Nei, men han har et opp all mat, da! Jeg la jo en skalk der ute i gister, så fy faen i helvete! Så, Grim, det er så mye rips på ripsbusken i år, at det er et helvetes leven å plukke deg! Åh, Jesus Christ, før jeg går i bakken, så bare takk for meg. Det var veldig hyggelig å være her. God takk, da! Blir jeg sånn at jeg er redd for at jeg ser tjukk ut i denne her? Du er aldri tjukk. Du er bare en grunn. Bli! Ja, men jeg føler meg tjukk akkurat nå. Nei. Er det fordi jeg er mett? Du er ikke tjukk, men nå kan du puste. Ja, men du vet den følelsen av sånn, nå er jeg tjukk, nå er jeg kjempetjukk. Du, hva synes du også? Ruppeskjorte, eller er det for mye? Det er ikke snakk om det, det er snakk om det kryr, eller hva? Ja, hvordan vet jeg om det kryr eller ikke? Den kryr. Stol på meg da jeg jobbet i TV i et par uker. Den kryr. Kom igjen. Tror du det er kryr? Har du med en vanlig kyrs? Ja, jeg har mange. En Fred Perry har jeg, eller vanlig svart, sånn, den som jeg pleier å ha på meg på jeg synes du skal ha på rytet, da. Hvem er det du har mest lyst til? Han har lyst til å gå med den. Sturla Berg Johansen, den kryr. Hvem er du trives best i? Den er nydelig. Hvem er du trives best i? En. Og så skal du på oss nummer. Da skal du svare, Moria, du! To. Ta den. Nei, faen, jeg kan ikke gå. Jeg vet ikke hva jeg skal snakke om. Christer, du ser så slank og pen ut i. Mm. Ta den. I stedet for den der Baby Lock Them Doors, så er du finere i den. Ja, ta den, da. Enig. Jeg har aldri vært opphengt i hva jeg skal gå i. Nå er jeg liksom fullstendig opphengt. Hvorfor er jeg det? Skal du gå med skjorten i dag på TV? Ja! En liten spørreundersøkelse. Alle som var sengevetere som barn, klapper nå. Det er alltid et par, og det er viktig. Jo. Og det er ikke noe å være flau over det. Det var ikke så... Jeg var det. Det var ikke sånn at vi gjorde med vilje. At vi tenkte, den senga her, den skal sjøsettes i kveld. Den. Jeg redebuterte som sengevetere i voksen alder, faktisk. Jeg var i Thailand, alene. Bare der skurrer det, sant? Fikk ikke sove på fly, så jeg hadde da reist i et døgn og ikke sovet, og var helt ute på jetlag. Og det siste jeg husker at jeg satt på hotellrommet i Bangkok, og så på TV, og ned i sånn 10 timers koma, og våkner da til jeg pisset ut hele meg selv. Hele senga. Og der skulle jeg bo i 3 dager. På et eller annet tidspunkt så må du gå og si fra, sant? Så jeg måtte ned i resepsjonen da, og der blir du jo også veldig dårlig engelsk. Så jeg sa, I had an accident at my hotel room. Accident? Accident? What happened? No, I had an accident in the bed. You have an accident in bed? What happened? Are you okay? Yes, but no, I went to the toilet in the bed. You put toilet in bed? Why? Og her tror jeg at jeg har røsket løs hele dassen og pelmen på senga, vet du. At jeg har trashet hele hotellrommet. Så hun sender ikke opp bare housekeeping, men security også. Og jeg kunne jo valgt å gå et annet sted, men jeg valgte skammekroken. Jeg valgte å stå og se på bort i hjørnet. Manglet bare sånn innehjelm og jeg reiser alene-skilt. Hallo?
Hei, veldig hyggelig å være her. Jeg heter Mats. Sikkert dere som har sett meg før. Ok. Ja. Jeg er ikke vant at folk har sett meg før, faktisk. Jeg har vært fotomodell. Takk. Det er ikke tull. I fjor sommer så var jeg faktisk midtsidemann i Vigryd Nytt. Rett og slett fordi jeg ser ut som en nazist. Jo, det er det. Eller jeg ser ut som nazistenes våte drøm, egentlig. Det er det jeg ser ut som. Hadde jeg vært født under krigen, så hadde jeg vel brukt i avl. Altså, så enkelt er det. Som ville vært sykt, for det hadde vært 5 år. Men litt informasjon før jeg starter, før jeg går videre. Jeg har da øynbryn. Ja. Altså, jeg har dem på meg nå, og... Og det er greit å informere om i starten, tenker jeg, for ellers så sitter halvparten her og bare sånn... Faen, har han ikke øynbryn, eller? Det er bare ett ansiktsuttrykk, den fyren her, og ser bare overrasket ut. Så det... Jeg har jo faktisk fått juling på grunn av trynet mitt en gang. Det startet egentlig med et spørsmål. Kommer en fyr bort til meg på et utsted, tydelig provosert. Han bare, hei! Og faen, det er så feil i trynet ditt, da. Det er ganske vanskelig å svare på, egentlig. Men jeg er høflig fyr, ikke sant? Så jeg ble sånn... Dette hadde jeg ikke tent på før, så jeg ble sånn... Dette skal vi faen meg komme til bunns i. Så jeg begynte å komme med forslag, da. Sånn stor nese. Fregner. Diffuse øynbryn. Og så endte jeg på konklusjonen. Nei, det er ikke noe som feil i trynet mitt. Og han bare... Jo! Og så nikket han til meg, jeg gikk rett i bakken, og normalt i en sånn situasjon så ville jeg begynt å hyle som en kjæring. Så jeg gjorde jo det. Jeg lå der og bare, ikke sant? Og syntes veldig synd på meg selv, men så tenker jeg sånn i ettertid, da, faen, det er jo ikke meg det er synd på her. Det er han fyren der det er synd på. Altså, se for deg å være sånn, se for deg å være han, se for deg å bli så provosert av et utseende. Men se for deg å stå med pilsen i barn, glad og fornøyd, og du er på byen, og du er fri fra kona, og alt er bare bra, og... Men hva faen? Altså, du kan jo ta hensyn, da. Gå rundt her og faen... Nei, hva faen er så feil i trynet ditt, da? Og så får du nei til ingenting tilbake. Jo! Tusen takk for meg, folkens. Det har vært veldig hyggelig å være her. Det gikk jo kjempebra, Mats. Det gikk jo dritbra. Det var jævlig bra. Så bra det var. Jeg ble dritnervøs å se på deg. Du bare... Se på meg. Jeg er profesjonell. Ja, det var himmelig bra. Det var veldig gøy. Long time since I have seen your face. This face? This, which is above your shoulders. You mean the beard? No, you. As a person. Oh, me as a person, yes. Yes. I maybe said it wrong. No. It's not the way last time, long time since I saw your face. It's not how you said it. Long time since I saw you. Yeah. Yeah, it's long time since last time. Yeah. How are you? I'm doing good. How about you, man? Fine, thank you. Cool. How do you find the English? Expensive? No, exclusive. What's the word? Not expensive. Jeg leste et intervju med Charter-Svein i sted. Jeg satt på bakrommet og ventet på min tur, og han ble spurt hvordan han traff kjæresten sin, og han svarte, jeg var full av det flaks. Bombe. Situasjonen min var litt annerledes da faren min var full, og kusina mi hadde uflaks. Hvor er folk fra? Nei, jeg burde kanskje peke på noen. Folk generelt? Ja, noen er fra Kina, noen er fra... Er du derfra? Men du, bor du der? Ja. Ja? Derfor du snakker så høyt, for det blåser så jævlig mye der nede.
står en meter fra meg, men du snakker som om vi står på hver vår skute og snakker. Lindesnes! Skjønte det, men det var ikke så viktig. Du trives i Lindesnes? Ja. Hva er det du jobber med der nede? Fisker, eller? Ja. Er du også fisker, du som sitter ved siden av? Nei. Hva er du da? Lørdager? Du er helgen i Lindesnes? Det er så liten by at det er jeg som er lørdager. Verdens minste tettsted. Der er lørdag, ja. Der er jeg. Ja. Jeg blir her bare til søndag, ok? Da var helgen over. Da var det lørdag igjen. Oh, wow. I speak better English. I've lived in England a couple of years. So, do I make myself clear? Okay, not in a negative way, but do you understand me? I'm using my bad English to milk you. not milk you, but to... to use you. I should do something with my English. Very good to be here. I gotta tell you, the last show I did was in Kristiansand. The home of Captain Sabletooth. The only pirate on Earth who makes more money from merchandise than from piracy. And the only pirate on Earth who lives in a zoo. What the hell is that about? He's also the only pirate who's best known for being a singer-songwriter more so than a pirate. The man has 15 hit albums. 15. Madonna has 12. You know, a few people know this, but a couple years ago, I used to go to a little-known institution called BI. I can tell you're impressed. And what I enjoyed studying the most, or learning about the most, while I was supposed to be studying, was fun facts. And I read a fun fact a while back that I'd like to share with you now. If your penis ever gets cut off, you're supposed to pick it up, shove it in your mouth, and make your way to the hospital. That's actually true. Something about the red blood cells, the temperature, whatever. Now, I could actually imagine that if my penis got cut off, I could freak out to the extent to which I could pick it up, shove it in my mouth, and make my way to the hospital. That I can actually imagine. But try for a second to imagine this. What if it's you and a friend hanging out, just the two of you? Somehow his penis gets cut off and he passes out from the blood loss. I gotta tell you right now, I got enough for a problem looking at my friend passed out on the floor, soaked in blood, missing a penis. But the idea of picking up that penis, shoving it in my mouth and carrying his unconscious body to the side of the road, trying to hail a cab to the hospital, that's some next level shit. Tror du noen legger merke til at jeg har nattbind i den innsiktetakt? Nei, ingen ser nattbindet. Men folk ser det i det gulvet som er speil. Ikke sant, det er et problem. Når hun går med sånn gjennomsiktig tight, så har hun nattbind. Ser de det i det gulvet? For det er jo sånn speilgulv der ute. Vil de da se nattbindet? Ja, på... Ja, men er det tett, da?
Ja. Nei, ikke nappene. Det er ikke det nappene som ikke er så tett. Det er ikke tett. Nei, det er det jeg sier. Og, det, og du skifter vel sjelden. Ja, hun er uraner. Hun sparer og sparer, spinker og sparer. Spinker og sparer. På alt det lille her og det lille der, vet du. Litt en krone her og litt en krone der. Det er et nappene fullt av skam. Ja. Og haram. Ivan, du er lam i halve trynet. Er du også lam i halve dåsa? Altså, jo, men følger det hverandre? At du er på en måte lam hele veien ned, og halvt lam i ræva? Og haram. Min damer og herrer, her er hun! Lisa! Ser jeg nydelig ut? Jeg har på meg nydelig kimono, med flyvende drage. Men det som er litt dumt er at det er speilgulv. Kan du se nattbindet mitt? Ja! Jeg tenkte jeg skulle dele bare noe litt personlig med dere, fordi jeg har akkurat vært og tatt mammografi. Ja, det må man gjøre. Pupper er ikke bare til for tafsing. Det er viktig å sjekke, og for dere som ikke vet da hva mammografi er, så er det da et apparat hvis hensikt er å klemme puppen så flat. Så flat. Altså, når du tenker, nå er den flat nok. Så er den ikke det. Den skal være så flat. Altså, den skal... Vi snakker nanbrød. Den skal være så flat at når du kikker ned, så tenker du, fy faen, nå fikk jeg lyst på indisk. Da har du flat pupp, altså. Det er ikke noe tvil om det. Og jeg kommer da inn til legen, og hun er veldig hyggelig. Og hun sier sånn, ja, da kan du gå og kle av deg. Så jeg går og kler av meg. Alt. Jeg skjønte veldig fort at det ikke var meningen. For når jeg kommer tilbake igjen, så blir hun sånn stram, og litt sånn... Og ser på meg, så sier hun, ja, du kan gå og ta på deg benklær. Og da kjente jeg at jeg var veldig dårlig på å takle kritikk når jeg var naken. Så jeg ble litt sur tilbake og sa, ja, det har jeg ikke lyst til. Så jeg insisterte på å gjøre det naken. Så jeg er jo ikke tjukk i huet, jeg var jo ikke helt naken, jeg hadde på meg sokker. Og så begynner vi da med denne undersøkelsen, hvor jeg da legger puppeguri inn i dette apparatet, og hun begynner å klemme og... Og jeg kjenner luften ebber ut av meg. Og jeg kikker bort på henne og sier... Er vi ferdig snart? Og hun bare, nei. Jeg skjønte jo hva som hadde skjedd da, ikke sant? Hun hadde blitt misunnelig. Hun sto og så på tissen min og tenkte, hun har finere tiss enn meg, nå skal jeg ødelegge puppen hennes. Men hun fortsetter da å klemme, og det jeg velger som mitt uttrykk er å besvime. Og det er et eller annet veldig nedverdigende. Med å henge etter en pupp. Kun iført sokker. Og når jeg våkner så skjønner jeg jo faen ikke hvor jeg er, ikke sant?
Så jeg begynner jo å slå rundt meg og nøkke jo den puppen ut av dette apparatet. Og da skal jo ikke brystvorta være med. Da skal jo den drive og kjekse seg til inni det apparatet. Så jeg får jo sånn strikkeffekt, den bare... Så den sitter jo langt bak i ryggen fortsatt. Og jeg har jo ammet to barn, ikke sant? Jeg har jo i utgangspunktet litt lange pupper. Nå har jeg en kjempelang. Og jeg merket jo det når jeg kom hjem, ikke sant? Lå på gulvet og lekte med sønnen min. Han står på puppen min. Og jeg oppdager det først når jeg er på kjøkkenet. Så prøver jeg å si dette til mannen min, at vet du hva, dette var en grusom opplevelse, og herlighet, det gjorde så innmari vondt, og han ser på meg og sier bare, du slapp av, det der gjør jo ikke så jævlig vondt. Er det noe som heter pappografi? Er det noe sånn type undersøkelse for pung? Det er jo ikke det. Det er ikke det jeg har sjekket, det er ikke det, og det synes jeg er litt rart. For hvis vi tar en kikk på pungen, rent estetisk, så ser det jo ut som den vet hva et mammografiapparat er. Det ser jo ut som den pungen ble født i et mammografiapparat. Altså, for en tullete kroppsdel, det er... Gå rundt der med en sånn barbapappa hengende. Altså, menn har jo ikke sett pungen sin. Det er jo vi som må være nødde der og rote. Du skulle jo hatt en medalje. Du skal takke kvinnen hver gang vi er nødde der. Da skal du si, beklager. For at du må hilse på barbapappa. Tusen takk meg. Latter, dere er fantastisk. Se på de anklene. Har du gjort noe med stemmen? Har du gjort noe med stemmen? Er du full eller noe? Nei, jeg er ikke full. Det er helt sikker. Jeg kan ikke snakke med deg nå. Du kan det vel? Nei, ha det. Nå lar vi snakke i morgen. Ha det, glad deg. Glad deg, ha det.